Ja, og vi har Bondevik med oss her i studio sammen med Jan Petersen. Og Bondevik, var det virkelig så gøy å være statsminister? Det var både morsomme dager og vanskelige og tunge dager. Så hvis noen tror at de har noe veldig sterke personlige behov for å komme tilbake, så tar de faktisk fullstendig feil. Jeg kan godt tenke meg en mer behagelig tilværelse, men av politiske grunner så ønsker jeg å komme tilbake med sentrumsalternativet og en mer verdiforankret regjering enn den vi har nå. Så du er overhovedet ikke nervøs på hva som skal skje liksom på egne veiene utover kvelden, om du blir statsminister igjen eller ikke? Spent er vel mer et riktig ord. Du er helt rolig inni deg. Nei, jeg er veldig spent på Kristelig Folkepartiets vegne, på sentrumsvegne, og om det blir et regjeringsskifte som vi ønsker. Men jeg går ikke og er noe sånn voldsomt nervøs på egne vegne denne gangen, faktisk. Men du, jeg hørte deg fra Molde stadion i Dagsrevyen i går, da du så på fotballkamp. Da sa du at målet sto i sentrum på en fotballbane. Det er vel noe du har funnet på. Jeg begynte å lure på om du hadde mistet litt retningssansen der, på Nei. Høyre og venstre. Det er i hvert fall ikke ute på høyre sida, og ikke ute på venstre sida. Det er midt på... Det er vel ett mål til høyre og ett til venstre, er det ikke det? Nei, det kommer an på hvordan du ser det. Når du spiller, okay, så har du et cornerflagg på hver side, og så har du dødlinja, og da står faktisk målet midt på den. Så okay, du kan godt kalle det senter. Jan Petersen, er du beredt til å ta over som statsminister? Ja, det er jeg. Har du liksom smakt på den titelen, statsminister Petersen? Har du tenkt liksom i de baner? Jeg har ikke smakt på den på den måten. Du går liksom ikke rundt og smaker. Som du nok tenker på, men jeg vet jo utmerket godt hvilken enormt ansvar det er, hvilken enorm utfordring det er, men også hvilken enorm mulighet det er for å få gjennomført politikken sin. Så ja, jeg er rede hvis valgresultatet skulle gi den muligheten. Men du, Bondevik, nå får vi en valgdagsmåling om, ja, nå er det bare tre kvarter og under det, klokken 9, så kommer vår valgdagsmåling, og mye av spenningen blir jo utløst da. Hvor klart tror du da vi vil ha det poenget, at om det blir Petersen eller deg som tar over hvis da Stoltenberg går av? Nei, hvis det går i retning av et regjeringsskifte, noe i hvert fall mange meningsmålinger kan tyde på, så er ikke det sikkert at det blir klart umiddelbart. Hvis sentrum skulle bli så stor at det ligger an til at vi overtar, så er det klart at da blir det undertegnere, for der er vi enige om kandidaten. Hvis ikke det blir klart, så vil nok regjeringsspørsmålet ta lengre tid å få en avklaring på. Hvor mye er avhengig av at Venstre kommer inn på Stortinget? Ja, for sentrumsalternativet er det helt avgjørende. Men du er beredt til å gå sammen med Petersen dersom Venstre ikke blir med i det nye Stortinget med mer enn en eller to? Nei, det er en alt for rask og lettvint konklusjon. Vi har hatt én plan og bare én, og det er sentrum. Går ikke det, så skal vi gjøre akkurat det vi har sagt, nemlig sette oss ned og vurdere den situasjonen som da oppstår, og det skal partiets organer gjøre. Det gjør ingen av oss på egen hånd i natt. Men du, som en gammel ringrev i politikken, hvor tror du egentlig smertegrensen til Stoltenberg går? Det er mye av den som vil, ja, mye det som vil avgjøre hva som skjer utover. Nei, det vet de faktisk ikke, men hvis han skulle komme sånn bortimot 10% lavere enn det de gikk av på for 4 år tilbake, så burde jo det være en smertegrense, men om han opplever det slik, det er jeg jo slett ikke sikker på. Petersen, vil det være et stort nederlag for deg hvis det blir Bondevik som blir statsminister i en regjering der Høyre er med? Ja, du får meg ikke inn i forhandlinger om dette på forhånd. Ja, det er mange som har prøvd, men jeg er Høyres statsministerkandidat, og det vil jo ikke minst være valgresultatet og størrelsen der som du er langt på vei vil avgjøre det spørsmålet. Så det får vi ta når så langt kommer, hvis vi kommer i forhandlingsposisjon. Nå har vi altså, som du sier, bare noen få minutter inntil vi har nok hovedtallene på plass. Og da tror jeg kanskje en av de spennende tingene vil jo være om SV, Arbeiderpartiet og Senterpartiet mister flertallet sitt, for da må de ikke-sosialistiske partiene gripe sjansen og gripe makten. Ja, det er jo ikke Bondevik så sikker på, men nå har vi sett på dere kveld etter kveld under valgkampen, og dere blir bedømt i avisene med terningkast og alt mulig etterpå. Hvordan er det å få terningkast 2? Går det inn på dere, eller er det liksom et fett hva avisene skriver, Petersen? Nei, et fett er du ikke, men du slår opp i den andre avisen, og så ser du om ternekast er det samme, og så ser du at det er et helt annet ternekast du får der, og da er det ganske klart hva det er, nemlig det er helt subjektive vurderinger fra enkeltpersoner som vi ser, så
Nei, det er viktigere ting enn det. Men det er greit at det er slutt nå, at valgkampen er slutt og at vi endelig er i gang med valget. Ja, nå har vi drevet fart av land og strand rundt og vært i TV-studioer en måneds tid, så nå er vi vel slitne alle sammen, men ikke utslitte. Så nå tror jeg både vi og velgerne har gått av at det er slutt. Jeg synes det er litt for mye person, litt for mye show og litt for lite saker. Det får vi diskutere etter valget, men kan gjøre bedre neste gang.